Nå ber vi deg, Herre, at du vil skrive dine ord inn i våre hjerter, at du vil ta deg av oss på en slik måte at vi blir riktig avhengige av dine ord, at ordet alltid får være vår mat, og vi frelses fra alt som vil føre oss bort fra dine ord. Herre, kom du, send din Hellige Ånd, og la Ånden føre oss inn i ordets lys. Amen. Det er et trekk som er ganske iøynefallende når du leser apostelen Paulus sine brev til Timotheus og til Titus. Og det er at det dukker stadig opp ordet sunn. Det taler om den sunne tro, den sunne lære, de sunne ord. Og det er slik at apostelen gjentatte ganger minner og formaner sine unge venner og medarbeidere Timotheus og Titus, nettopp med tanke på dette. Ta vare på den sunne lære. Ta vare på det sunne ord. For det er gjennom dette at også troen kan bli sunn i ordets egentlige forstand. Sunn tro, sann tro, det er to sider av samme sak. Men vi kunne med fordel stille oss spørsmålet: hva er det apostelen har i tanke når han taler om den sunne tro? Åpenbart er det nemlig at i disse brevene så har en avvikende retning begynt å gjøre seg gjeldende innenfor den tidlige kristne menighet, den som vi etter hvert gir benevnelsen gnostisisme. Og gnostisismen, den fører meget rart med seg, blant annet det som også må kalles usunnhet i troen, en usunnhet som kommer av usunnhet i lære. Det henger sammen. Hvorledes ytrer dette seg? På flere forskjellige vis. For det første i den form som vi gjerne kaller for overåndelighet, som ikke alltid er så lett å beskrive hva det egentlig er, men vi vet hva vi mener når vi møter det. Det er mennesker som bekjenner troen, men de har en overspenthet i hele sin personlighet som gjør at det blir noe unaturlig i alt, det blir noe påtatt i all deres måte å opptre på i åndelig forstand. Og så blir det usunt. Det blir påtatt. Det blir så voldsomt lett. Og vi fornemmer hva vi mener med ordet overåndelighet. Dette som vi møter i den tidlige gnostisisme og også senere, det har også et annet uttrykk som vi likeledes stadig senere møter opp gjennom kirkens historie. Det er det som gjerne kalles for spiritualisme, eller som Luther setter navnet svermeri på. Hva er det for noe? Når Luther bruker denne benevnelsen, så er det fordi disse som det her taler om, det er mennesker som etter hvert kommer som predikanter i reformasjonsverkets fotspor. De overalt der reformasjonen har fått innpass,
prøver også disse predikantene å få innpass. Og det som kjennetegner dem, det er det at de kan tale om store åpenbaringer som de har sett for sitt indre øye. Og dette forkynner de med frimodighet. De kan berette om hvorledes Guds hellige ånd har talt direkte til dem inni deres eget hjerte, helt uavhengig av det ytre Guds ord. Og det er jo gjerne slik at når mennesker slik kan skilte med, så å si, å ha direkte kontakt med den levende Gud, i motsetning til alle oss andre som er avhengig av Skriften, så kan de dermed også skilte med at de er noe spesielt til forskjell fra oss vanlige kristne. De står i en åndelig særstilling, og det er jo ofte det de også gjør krav på. De har direkte kontakt med Gud. De behøver ikke gå gjennom Bibelen for å finne veiledning. Nei, Gud taler til dem direkte i deres eget hjerte. De er ganske frimodige med å fortelle om hva de slik både kan høre fra Herren og se og oppleve vidunderlige åpenbaringer. Og så blir vi vanlige små kristne, vi føler oss ganske små i slikt selskap. For vi har jo bare en bok, vi. Og hva er det i sammenheng med slike herlige saker? Det blir liksom litt puslete det. Når disse predikantene første gang dukker opp i Wittenberg, så skjer det mens Luther sitter på Worms. Han er lyst i bann og har måttet gå i skjul i vinteren 1521. Men i Luthers fravær så skjer det både det ene og det annet hjemme i Wittenberg, og Philip Melanchthon skriver til Luther og forteller om det. Blant annet beretter han om disse himmelske predikanter som har kommet til byen. Og Melanchthon blir sammen med de fleste andre dupert av det storartede og vidunderlige som disse kan berette om. Og så spør han Luther, hva skal han mene om dette? Han skjønner liksom ikke helt hvordan han skal håndtere. I et brev som er bevart fra Luther, så svarer han blant annet slik. Videre må du ha klarhet, skriver han til Melanchthon, over hvordan denne ånd ytrer seg hos disse rent personlig. Spør i den forbindelse om de har gjort noen erfaring av disse åndelige anfektelser og guddommelige fødselsveien av angst for død og helvete. For hvis du hører at alt går glatt og rolig, gudhengiven, som de gjerne kaller det, og fromt, skal du ikke gi dem noen tiltro. Ikke engang om de påstår å bli rykket opp til den tredje himmel. For de mangler menneskesønnens tegn, som er lidelse. Det eneste virkelige kjennetegn på kristne og den sikres prøvestein for åndene. Slik skriver Luther til sin venn Melanchthon. Og det som ligger bakom dette, det er at korset, det hører til som en sentral del av den kristnes liv og åndelige erfaring. Her er predikanter som bare kan berette om herlighet og vidunderlige opplevelser, men ikke hverken selv har erfaring av korset i sitt eget liv, eller for hvem korset er en avgjørende del av forkynnelsen. Da skal de ikke lånes til tro. Det som Melanchthon slik møtte i Wittenberg, det møter vi mer og mer av i våre dager. Og vi møter dette som vi med full rett kan kalle usunn tro og usunn lære. Jeg har av og til fundert over om det ikke er slik at mens man i de første kristne århundrer
slet med ett teologisk hovedproblem, nemlig spørsmålet: hvem er personen Jesus Kristus? Og så lander Kirken etter hvert på den bibelske bekjennelse: han er sann Gud og sant menneske, forenet i en person. Det var dette den første kristne kirke kjempet med i et par århundrer. Så får du den neste store kamptid under reformasjonen, der spørsmålet blir: hvordan blir et menneske frelst? Hvordan finner jeg en nådig Gud? Det var det store hovedspørsmål den gangen. Jeg har lurt på om det som er noe av dagens hovedspørsmål er, og må være: hvem er den hellige ånd, og hva er hans gjerning? For det er her vi i dag kanskje mer enn noen ser den aller største forvirring og usunnhet og til dels galenskaper i våre dager. Og dette brer om seg, og jeg tør si, som koldbrann i Kristi legeme. Vi skal komme tilbake til dette etter hvert, men før vi går videre må vi stanse noe mer opp på det som Paulus har å si om sunnhet i troen. Hva preger sunnhet i troen? For det første, det berettes om apostelen Johannes at han på sine gamle dager jo oppholdt seg i Efesos. Og da kommer det en ung mann for å besøke ham hjemme i hans bolig en formiddag. Og han finner apostelen sittende i bakgården og leke med noen kyllinger. Og den unge mannen kan ikke skjule sin forbauselse. Hvordan kan en så stor åndelig hyrde, en så stor åndelig mann, holde på med noe så trivielt, noe så uåndelig? Han får til svar: en bue må avspennes når den har vært i bruk, for at den skal beholde spensten. Det hører til alt sunt menneskelig liv at det også skal være hvile. Til hvile hører det å beskjeftige seg med naturlig menneskelige ting. En kan ikke alltid bevege seg i høygir, i åndelig høyspenn. Her ser vi et viktig trekk som har med sunn tro å gjøre. For til sunt menneskelig liv hører nettopp dette, at en er naturlig menneskelig. En tar rett og slett høyde for dette at vi er skapninger, at det er Gud som har skapt oss med et legeme, og at vi er satt inn i denne Guds verden. Og derfor kan det å høre Herren til, å være en Herrens tjener, det er også å beskjeftige seg med alminnelige, menneskelige og naturlige ting. Det er ikke uåndelig å feie gulv. Det er ikke uåndelig å gjøre sitt arbeid på skikkelig vis. Tvert om, det er åndelig. For når Den hellige Skrift taler om hva som er en kristens gjerning, så taler den om hva en kristens gjerning er i hans kall. Det er en stygg uvane at vi bare bruker ordet kall på en fulltidstjeneste i Guds rike. Slik gjør ikke vår kirkes reformator. Han taler om at alt lovlig arbeid som kristne mennesker gjør, det er en kallsgjerning. Om du er skomaker eller håndverker, om du er fabrikkarbeider eller professor, det spiller for så vidt ingen rolle. Det er et kall å gjøre det arbeid du så er i, på best mulig måte. Og det er uåndelig å sjuske med arbeidet sitt, for å si det slik.
Ludvig Hope har i en sammenheng sagt om akkurat dette: Gud er verdslig. Og det er sant. Gud er verdslig. For han har plassert de aller fleste kristne mennesker i alminnelig, menneskelig, verdslig sammenheng, og så er det der de skal utføre sin tjeneste. Og det skal en gjøre ved å være naturlig menneskelig. Luther kommenterer også dette i en annen sammenheng og sier: hvis Gud har bedt deg om å plukke opp et halmstrå fra jorden, så er dette langt mer åndelig enn om du løper verden rundt og prøver å forkynne evangeliet. Og slik er det. Har Gud bedt deg om å skjøtte ditt arbeid, så er det det som er åndelig. Men det vi ser i veldig meget av dette som heter og benevnes som svermeri, det er en type åndelig overåndelighet som gjør alt vanlig verdslig arbeid til noe som egentlig en kristen burde se på som mindreverdig. For det egentlige er å løpe omkring og være åndelig imponerende og omvende hele verden. Slik taler ikke Den hellige Skrift. Noen er rett nok satt til å ha heltidstjeneste i Guds rike, men de som ikke er satt til det, de skal skjøtte sin vanlige gjerning. Ikke med dårlig samvittighet. De skal gjøre det tvert om i den frimodige tillit at når de skjøtter sitt arbeid, så gjør de Guds tjeneste. Det er viktig å være klar over. Dette hører med til den sunne tro. Og det er derfor også Paulus sier i en annen sammenheng i 1. Tessalonikerbrev, hvor det taler om en overspent åndelighet som ytrer seg i at det i Tessaloniki var mange i menigheten som forventet Jesus snarlig gjenkomst. Og så har dette ført til en sånn spenning og forventning at det er en del i menigheten som har forlatt sitt daglige arbeid og bare gi seg til meget åndelig og skulle vente på Jesu gjenkomst. Paulus sier tøft til dem: den som ikke vil arbeide, skal heller ikke spise. Det er kontant, det er brutalt, men det er sunt. For det andre, sunn tro er kjennetegnet ved det som apostelen skriver i Filipperbrevets 1. kapittel. Vi hører i dette brevet, som i mange av de andre brevene, at apostelen ber for menigheten, og så sier han slik: dette ber jeg om, at deres kjærlighet ennå må bli alt rikere og rikere på kunnskap og all skjønnsomhet, for at dere må kunne dømme om de forskjellige ting, så dere kan være rene og uten anstøt til Jesu Kristi dag, fylt med rettferdighetsfrukt som virkes ved Jesus Kristus, Gud til ære og lov. Legg merke til hva apostelen her sier. Når han taler om nødvendigheten for at de troende skal ha kunnskap. De troende skal nemlig vite på hvem de tror, hvilket innebærer at de skal kjenne Guds ord. Så er dette noe av hensikten med dette, det vi hører, for at de må kunne dømme om de forskjellige ting. Det apostelen ber om, er at menighetene skal bli i besittelse av det som heter åndelig dømmekraft. I den gamle kirke så ble dette sett på som den største og mest nødvendige gave og egenskap som kristne, og ikke minst kristne ledere, kunne ha: dømmekraft. Man hadde et eget ord for det. Det ble kalt for diskretsiv. Evnen til å se forskjell på sant og falskt. Bare se forskjell på hellig og vanhellig. Se forskjell på kjød og ånd.
hva som er av Gud, og hva som er av mennesker. For den usanne og usunne åndelighet gir seg ut for å komme fra Gud, gir seg ut for å være ånd, men er intet annet enn kjød. Og så ber Herrens apostel om at menigheten må utrustes med dømmekraft til å kunne se forskjell, for det er nødvendig for å bli bevart i troen. Til den sunne tro hører åndelig dømmekraft. Legg også merke til at det er jo dette kong Salomo ber om når Herren kommer til ham ved begynnelsen av hans kongsgjerning og sier til ham: be om hva du vil, og jeg vil gi deg det. Og så ber Salomo om: gi din tjener et hørsomt hjerte, for at jeg kan dømme dette folk. For han føler seg hjelpeløs i forhold til den store oppgaven han er satt foran, til å være tjener for folket i sin egenskap av kongeverdige. Gi meg et hørsomt hjerte, så jeg kan dømme om de forskjellige ting og skille mellom godt og vondt. Det er Salomos bønn. Og sannelig trenger vi også å be om det i våre dager, hvor den åndelige verden, den kristne verden, fylles med glassperler og kråkesølv i stedet for det som er ekte vare. Det tredje som vi må nevne som kjennetegn på den sunne tro, er det som vi kan kalle for edruelighet. Gjentatte ganger så møter vi i brevene tale om og formaning til dette å være edru. Ofte så kobles formaningen til å være edru sammen med å våk. Våk og være edru. Dette, slik vi ser det i sammenhengen i tekstene, det sikter i de fleste tilfeller ikke mot drukkenskap i vanlig forstand. En del steder gjør det dette, de troende advares mot drukkenskap. Men allment de fleste stedene hvor formaningen til edruelighet dukker opp, så er det en formaning til åndelig edruelighet. Hva betyr så dette ordet? Det greske ordet som brukes i grunnteksten, det er betegnelse for det vi kan kalle for nøkternhet, det å utvise selvkontroll, det å ha et sinn som er i balanse. Og det å ha et balansert sinn, det er jo også betingelsen for å ha sunn dømmekraft. I denne sammenheng er det jo vi også stadig hører apostelen, ikke minst i brevene til Timotius og Titus, tale om nødvendigheten av sindighet. Tenk bare på hvorledes apostlene sier i innledning til det ene Timotius-brevet: Gud ga oss ikke motløshetsånd, men kjærlighets- og sindighet. Den hellige ånd har nettopp dette med seg, der han tar bolig i et menneskes hjerte. Det fører til åndelig sindighet og edruelighet, ikke til ubesindighet og all mulig ekstravaganse som en i våre dager ofte kan støte på. Den sunne tro er kjennetegnet ved en slik edruelighet. Det fjerde og kanskje viktigste kjennetegn som vi også må peke på når vi skal tale om hva som kjennetegner den sunne tro, det er at den sunne tro er inntil roten avhengig av Guds ord og vet seg slik å være avhengig av Guds ord. Den sunne tro stoler ikke på sitt eget hjerte, for den vet meget godt at hjertet er svikefullt. Den stoler ikke på røster i sitt eget hjerte, for den vet
at i mitt hjerte så finnes det alt for meget av lydhørhet til den røsten som sier, har Gud virkelig sagt? Den sunne tro stoler ikke på egne tanker, fordi den har fått i møte med loven, i møte med den fallitt som alltid inngangen til et levende kristen liv og gjenfødelse, så den erfart og vet at jeg kan ikke stole på meg selv. Jeg må stole på en annen utenfor meg selv. Derfor er jeg også avhengig av Herrens ord, det ord som kommer til meg utenfra. Derfor er den også dypt skeptisk til alle røster som lyder ifra eget hjerte. Og her det vi også ser noe av den grunnleggende forskjell på den kristne tro og de fleste andre religioner og det meste av annen religiøsitet i vår verden. De fleste religioner meget, meget opptatt av dette, hva som foregår i mitt eget hjerte. Og egen religiøsitet handler om dette, at en skal møte Gud inne i sitt eget hjerte. En skal prøve å bli stille for å høre Guds røst inni seg selv. En skal prøve å meditere, slik at en kan trenge ned til de dypere lag i egen bevissthet, for der nede, der møter en Gud. Dette jo typisk for eksempel for Østens religioner, både hinduismen og buddhismen. Og ganske typisk i den sammenheng så taler en om det som kalles for det tredje øyet. Det tredje øyet sitter ifølge hinduismen midt i menneskets panne. Men det typisk nok ikke vendt utover mot verden utenfor oss. Det vendt innover. Det skuer innover mot eget hjerte, mot egen bevissthet. For der inne, mener jeg, der finner en Gud. Den kristne tro vet at den lever i kraft av noe som utenfor meg selv, som kommer til meg utenfra, nemlig ord fra Guds munn. Et ord som gitt og åpenbart til for oss i Hellig Skrift, og som jeg nødt til å få tilført utenfra, høre utenfra, lese, i en bok som ligger utenfor meg selv. Og der taler Herren til meg. Etter fallet det nemlig slik at Gud ligger ikke i vårt eget bryst. Derfor vet også den kristne at min egen navle, den særdeles lite interessant. Derfor det apostelen Paulus skriver i Kolosserbrevet, sånn som han gjør i det 3. kapittelet. Dere oppreist med Kristus, da søk det som der oppe, der Kristus sitter ved Guds høyre hånd. La deres hus stå til det som der oppe, ikke til det som på jorden. Dere jo død, og deres liv skjult med Kristus i Gud. Det mange som tenker sånn. Hvor mitt liv? Det vil si min kristendom, mitt åndelige liv. Og så retter de blikket innover mot seg selv. Nei. Dere jo død. Og så sier han, deres liv skjult med Kristus i Gud, og Kristus sitter ved Faderens høyre hånd. Vil du finne ut hvor ditt åndelige liv så kan du ikke rette blikket inn mot ditt eget hjerte. Du må løfte blikket oppad. Og hvorledes ser vi han som sitter ved Faderens høyre hånd? Han åpenbart i ordet. Han kommer til oss gjennom Skriften. Og slik en kristen avhengig inntil margen av sitt liv av den hellige Skrift. Den kristne tro bokens religion. Guds folk og skal og må være bokens folk. Det dette vi avhengig av. Så hører vi
Herrens profeter si til folket når dette begynt å bli borte fra dem. Det lyder gjennom profeten Hosea: Mitt folk går til grunne, fordi de ikke har kunnskap. De har løst vannet til Guds ord, og så er det ikke lenger avgjørende for dem å bli værende i hørelsen av dette ord. Det fører til usunnhet i troen. Det fører til at alle hånde menneskelige påfunn kommer til å råde grunn. Og så vet vi hvordan det gikk. Vi behøver ikke å si mye mer om det. Når vi i dag skal ta for oss et tema som dette som kalles for svermeri, så er det fordi det de siste 15-20, kanskje vi skal si også 25 årene, med stadig økende trykk har gjort seg gjeldende retninger innenfor kristenheten, som nettopp understreker med stor styrke at Gud møter oss fra vårt eget hjerteliv. Har du først fått Den hellige ånd, da vil Ånden være en røst og en kraft innvendig i deg, som du kan både høre Guds tiltale til deg fra, og få åndelige kraftvirkninger igjennom. Og dette har gradvis kommet til å slå ut i mer og mer ytterliggående retninger. I Bergen har vi bare fra påske og frem til nå hatt besøk av 3 av lederne for de mest ekstreme bevegelsene på dette området fra USA etter påske. Først Rodney Howard-Browne, som var i Bergen i den stille uken i påsken. Han som regnes som den egentlige opphavsmann til det som kalles for Toronto-velsignelsen. Det var til ham disse som var pastorer i Toronto-menigheten i Canada reiste og fikk velsignelsen for så å kunne bringe den videre. Han opptrer i Bergen og har kalt seg selv, og blir gjerne også kalt for, Den hellige ånds bartender. Bespottelig navn. Og hva er tankegangen når en bruker slikt uttrykk? Jo, en oppfatter nemlig Den hellige ånd som en kraft som hensetter mennesker i en åndelig rus, så de blir fra seg selv. Og slik kan du se mennesker som er på disse møtene, deltar på disse møtene. De gripes av en åndelig rus, og de opptrer som vanvittig ubesinnede. Det er de mest vanhellige scener som kan utspenne seg, og Bibelens formaninger til å være edru, være sindig, være balansert og nøktern, det virker som det ikke engang er hørt eller kjent. Den hellige ånds bartender hensetter mennesker i rus, og han kan få seg til å kalle kristne møter i egen regi for at det er å komme til Joels bar. Joel er jo profeten som gir løfte om åndens komme, og så skal man da komme og drikke seg riktig beruset. Det berettes om mennesker som er til stede på disse møtene, at de kan komme inn i en slik åndelig rus at de ikke etter møtet er i stand til å kjøre bil, og man må bestille drosje til dem. Hva er dette for noe? Hva er dette for noe? Men dette griper om seg. I Forum på Visjon TV, som har nært samarbeid med Norge i dag, uten at Norge i dag setter en eneste grense i forhold til det, og sier ifra. Hvorfor gjør han ikke det? Dette er bespottelighet, og noen må si det. Når disse som var pastorer i Toronto reiser til Rodney Howard-Browne,
for å hente med seg den såkalte velsignelsen fra ham. Det er jo da dette riktig kommer til å eksplodere på verdensbasis. John Arnott, som har vært hovedpastor i Toronto-menigheten, hevder og skryter av at mer enn 55 000 menigheter på verdensbasis nå opplever denne velsignelse som tok sin begynnelse i Toronto i Canada. 55 000 menigheter. Og vi kan berette litt om hvordan John Arnott tenker for å belyse med sitater fra hans egen munn hva denne åndsmeddelelse dreier seg om. Det var ved en anledning han prekte i menigheten. Han prekte om nødvendigheten av at mennesker skulle vende om. Og han merket i sin egen ånd en forunderlig motstand. Det buttet liksom imot i forkynnelsen. Og så, etter møtet, så forteller han da at han gir seg inn i samtale med Gud, som taler til ham direkte i hans ånd. Og så sier han i anledning denne samtalen: Jeg trodde at Gud hadde som mål å frelse de fortapte, lege de syke og la sitt rike vokse. Men det er en misforståelse. Det Gud vil, er å lage en stor fest, der folk kan komme og drikke seg riktig druknet på Den hellige ånd. De skal komme til Joels bar. Fordi mennesker i dag, de føler seg så elendige, de sliter med så mange problemer. Så derfor må du ikke tale om synd og omvendelse, for det bare øker den dårlige selvfølelsen. Nei, Gud vil invitere til en stor fest, og alle drinker er gratis. Og så er det slik det altså skal foregå. Og hvordan dette drikkegildet da kommer til å ytre seg, det har vi jo sett litt av i massemedia. Der folk faller som fluer for denne kraften, og kan bli liggende på gulvet i timesvis til dels. I den anledning taler Rodney Howard-Browne om det han kaller for Den hellige ånds lim. Den hellige ånd, når mennesker er slått over ende, limer mennesket til gulvet, slik at de blir ute av stand til å reise seg på 3 timer, for eksempel. Likeledes så kan vi høre mennesker på lignende vis opptrer med de mest ukontrollerte, krampaktige bevegelser, hopper rundt som apekatter i lokalet, eller skriker som griser som er på vei til slaktebenken, og så videre. Det er et galehus. John Arnott sier om dette: Vi er blitt opplært til å tro at Den hellige ånd er en gentleman, men det må vi ikke tro. Den hellige ånd er slett ikke veloppdragen. Når han griper tak i mennesker, så kan de få de mest ytterliggående ytringer, og vi må ikke tro at det er noe tegn på at ånden ikke er til stede. Hva er dette for noe? Både Rodney Howard-Browne og John Arnott sier i en videre sammenheng følgende: Det var nemlig slik, og det har vært slik på en rekke av disse møtene, at mennesker kommer dit i forventning om at de skal få velsignelse ved å møte Den hellige ånd i sitt liv. De føler at de trenger fornyelse, og så kommer de. Og så står de der og venter på i kø på å bli bedt for, og så står de der og ber selv. Så når de kommer frem og blir for hånden lagt på seg, så virker det ikke, det får ingen effekt. De faller ikke til jorden, de får ingen opplevelse. Og så spør Rodney Howard-Browne: Ber du? Nei, det må du holde opp med. For hvis du ber, så hindrer det ånden. Og derfor kan du høre gjentatte ganger at begge disse og alle som står i denne tradisjonen, de sier: Du må ikke be når du kommer på disse møtene.
for da hindrer du at åndens fylde vil komme over deg og kan gripe deg. Dette finner man i skriftlig form både i bøkene deres og i tallrike taler som er tatt opp i disse sammenhengene. Men dette her er det altså som godtas. Disse folkene nå ønskes velkommen i oasesammenheng. De ønskes velkommen i en rekke sammenhenger hos oss i Norge i dag. Og så sprer denne ånd seg omkring. Hvor er dømmekraften? Hvor er viljen til å sette grenser og si, dette er ikke av Gud, dette er en annen ånd? Herrens apostel har jo klart advart sin menighet og sagt, om det kommer noen til dere og forkynner en annen Jesus, som dere ikke har fått forkynt, om det kommer noen til dere med en annen ånd som dere før ikke har fått, eller om det kommer noen med et annet evangelium som dere før ikke har mottatt, da vil dere gjerne tåle det. Hva skjer det i den kristne menighet? Hva skjer med Guds folk? Det som skjer, slik som vi kan høre om disse veldige profeter, det er at de kan berette om hvorledes Gud taler direkte til deres eget hjerte. Gud taler til dem direkte i deres eget hjerte på en måte som blir i strid med den hellige skrift, og som gjør at skriften dypest sett blir unødvendig. For hva skal en med skrift når en har direkte kontakt? Og denne holdning og denne åndsstrømning fører jo da også med seg, ganske selvfølgelig, at de som kan dras med i dette, de får et inderlig ønske om nøyaktig det samme på samme måten å høre Guds røst i eget hjerte. Og så blir Bibelen gradvis mindre nødvendig. Her skal vi vite at i Guds rikes historie har det alltid vært på det vis at det er to fronter Guds folk har å kjempe for. I forhold til Den norske kirke har vi i mange år hatt problemer med den liberale teologi, som gradvis mer og mer har gjort seg gjeldende og gradvis mer og mer har tatt over Den norske kirkes hus. Det er den røst som sier, har Gud virkelig sagt? Og den er kommet langt. Men det er altså også en front på den annen side. Det ser ut til at liberalteologien ikke representerer noen særlig fristelse for bedehusfolket og for kristenfolket i landet vårt. Men så er en ikke våken for fristelsen og forførelsen på den annen side, i overåndeligheten, i svermeriet. For svermeriet har også det med seg at det løser oss bort fra Guds ord, fører oss bort fra Guds ord, ødelegger avhengigheten i forhold til Guds ord. Det som gjør at slike bevegelser i økende utstrekning får gjennomslag, det er jo bare ett forhold. Det er det at bibelkunnskapen har gått tilbake i så sterk utstrekning som den har gjort i vårt land, i vårt folk, og ikke minst i den yngre generasjonen. Og når bibelkunnskapen blir borte, så blir også gradvis mer og mer av motstandskraften mot alle mulige avvik og forførelser borte. Noe som innebærer at vi, når vi taler om disse tingene, må understreke med stor styrke at noe av det viktigste vi kan gjøre i forhold til barn og unge, noe av det viktigste vi kan gjøre i kirker og bedehus, det er systematisk å arbeide med opplæring og undervisning i Den hellige skrift. På en slik måte at en kan grunnfestes og rotfestes i Skriften. Det er bare da man også har et åndelig immunforsvar som kan verne en mot alle disse
ulike galenskaper som mer og mer bringes på banen. Bibelkunnskapen er helt fundamental i dette, noe som jeg tror skal understrekes ikke bare må gjelde når vi taler om hva som skal gjøres i menighet, i bedehus, i skole, i kristen grunnskole, men kanskje enda mer i det kristne hjem. I det kristne hjem. Og her tror jeg at det vi kan se skje blant mange innenfor det jødiske folk, skulle være til lærdom for oss. For det man ser i troende jødiske hjem, det er hvorledes en nettopp meget tidlig starter en undervisning som handler om at man skal lære Guds ord. Lære å bruke Guds ord. Lære Guds ord utenat. Allerede tidlig begynner en å lære sentrale vers utenat i hjemmet. For hjemmet er det åndelige arnested og grunnsted. Og en lærer tidlig å bruke Salmenes bok, som er Guds ord, i bønnelivet. Da vil en gradvis også vokse inn i Herrens ord. Og her står vi i våre dager overfor en annen type fare, som har gjort nettopp formidlingen av kunnskap til noe av et problem i forhold til den oppvoksende slekt. Vi lever i en tid som kalles for postmoderne. Og noe av det som preger den postmoderne tid og det postmoderne samfunn, det er ikke minst underholdningsbransjen og underholdningsindustrien, som blant annet også har slått inn i kristen sammenheng på det vis at en helst ønsker at det skal være et visst underholdende moment i forkynnelse, i sang og i det som formidles. Hvis ikke, så faller en nemlig i den grøften at noe kan kalles kjedelig. Og når ordet kjedelig blir normen som en vurderer ulike foreteelser, taler og møter etter i kristen sammenheng, så røper den med det at den har gjort underholdningsindustriens måte å forholde seg på til målestokk for hva vi gjør i kristen sammenheng. Vi er borte i dette i Jeremias tid. I Jeremia-bokens 23. kapittel så hører vi at Herrens folk, det er jo en veldig frafallstid i Israel vi taler om, kommer til profeten med et spørsmål. De sier til ham: hva er Herrens byrde? Dette står i et kapittel som hovedsakelig beskjeftiger seg med de falske profeter og deres forkynnelse i folket. Og det som kjennetegner de falske profetene, er at deres forkynnelse er lett. Den er lett å svelge. Den klør i øret. Den skaper intet ubehag. Den stikker ingen i samvittigheten. Den er så lett. Mens Jeremia på sin side, hans forkynnelse oppleves som tung. Og derfor kommer folket til ham og sier: hva er Herrens byrde? Når de folket spør slik, så ligger det bak dette et ordspill på hebraisk som ikke kommer frem i våre oversettelser så lett. Det hebraiske ordet massa, det betyr nemlig både et utsagn og en byrde. Og de spør: hva er Herrens massa? Hva er hans utsagn? Hva er hans byrde? Poenget forstår vi. De sier: Herrens ord er så tungt. De opplever det som profeten har å komme med som en byrde. Det er så besværlig å forholde seg til det. Nei, gi oss heller det som er lett. Gi oss heller det som er hyggelig, det som er ufarlig,
det som ikke kjeder oss. Det kunne de falske profeter by på. Men der hvor det lette får innpass, hva skjer der? Der skapes det etter hvert en aversjon mot det som har Guds egen tyngde i seg. Vi skal være oppmerksom på at det bibelske ordet for herlighet, når det taler i Skriften om Guds herlighet, det er et ord som bokstavelig betyr tyngde. Det er Guds tyngde. Det som er sant, det som er rett, det som åpenbarer og taler rett om Gud, det har en egen tyngde i seg, som gjør at vi ikke kommer utenom det. Men vi har i våre dager, ikke minst i forhold til barne- og ungdomsarbeid, falt i grøften at vi skal gjøre ting lett. De barna skal få lette sanger. Barna skal få lette timer. De unge skal bare høre kjappe andakter. Det må ikke være lenger enn 5 minutter, for ellers kjeder vi de unge, og så skremmer vi de fra oss. Noe som fører til at når vi har kastet oss på denne bølgen, så fremmedgjøres ungdommen for den tyngde som ligger i Guds ord, som ligger i åpenbaringen, og som er aldeles nødvendig for å grunnfestes i kunnskap. For kjappe andakter på 5 minutter kan ikke grunnfeste noe. Kan hverken gi kunnskap eller hjelp eller trøst på vei mot målet. Her ligger det altså noe foran som det er nødvendig for den kristne menighet å ta opp og arbeide med. Hvordan skal vi formidle Guds ord, kunnskap i Guds ord og i troen til de unge, slik at de også kan rotfestes i sannheten, og slik ikke blir være i den stilling at de drives hit og dit av ethvert menneskelig lærdomsvær. Det er noe av det som er hovedsaken i alt kristent arbeid i dag, hvis det skal være rett arbeid, for at Guds folk kan bli stående når stormen kommer. Og den kommer. Og da er det bare det huset som er bygget på fjell, som kan bli stående. Det andre som er bygget på det som er lettvint, det vil falle uvederlig. Så sier Herrens profet gjennom Jesaja om folket i en nødstid slik: Den rest som er sluppet unna av Judas hus, skal skyte dypere opp nedentil og bære frukt oventil. Nødvendigheten, det er nødvendig at røttene er gode for at frukten kan bli god. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og være skal, en sann Gud, høylovet i evighet.